Bonne Pussy Erding. Hvis du ikke har drukkebein på denne turen her, så får du gå til fastlegen på mandag, så får du spørre han om hva problemet er. Du tar med deg et opptak av turen, og så viser du det til fastlegen, og så sier du, dette har vært bra for helgen, jeg skjønte ingenting.